Hei, jeg heter Maren og studerer bygg- og miljøteknikk ved NTNU. Du tenker kanskje på bygg som hus, broer og betong, men det kan være utrolig mye mer. Det kan være alt fra installasjoner på havbunnen, biler, båter, mobiltelefoner, fly, satellitter og romraketter. Det kan til og med være kunstige hjerteklaffer og kneproteser. Nå står vi på labben til bygg- og miljøteknikk, og bak meg ser dere det vi kaller for sparkemaskinen. Den brukes til å simulere blant annet bilkrasj. Og den vogna der kan få en hastighet på opptil 75 km i timen. Og den krasjer da inn i reaksjonsveggen, som veier 120 tonn. Den er nødt til å hvile på noen gummiplater for at det ikke skal utløses jordskred i kollisjonen. Alt dette skal vi lære deg mer om på åpen dag.